tenk for dere, det første er tidlig om morgenen. Så er det sånn nydelig, vakkert lys. Det kostes, og skolen gjøres klar. Og barna begynner å komme til. Glade for å se hverandre. Kommer springende, mange av dem. Du ser på en måte den gleden av å komme til skolen. Når du kommer inn i et klasserom i Gulu, så er det første som slår deg at det er veldig, veldig mange barn. Og du ser hvordan lærerne må håndtere mer enn 50 barn. Og hvordan da læreren organiserer disse barna, får de til å jobbe i små grupper, får engasjert de, bruker aktive metoder. De beste lærerne, de greier jo faktisk å greie å få med alle barna, aktivisere alle barna faktisk.